president. Jeg vil igjen takke interpellanten for at vi diskuterer denne saken. Det er en viktig debatt, så jeg er veldig glad at representanten Bøhler faktisk tar det inn i Stortinget, her vi egentlig ikke er vant til å diskutere på en måte innholdet i idretten på den måten som vi gjør nå. Men jeg tror at det er helt på sin plass, og det hører vi også, president, når man hører de gode innleggene fra representantene, som viser et veldig sterkt engasjement for utviklingen av norsk idrett. Det vi alle vet er at det foregår fantastisk mye godt idrettsaktivitet ut i hele Norge hver eneste dag. Det er et fantastisk tilbud til barn og unge og voksne som ønsker å holde seg i fysisk aktivitet. Vi er opptatt av det, for det gir helsegevinst, det gir gode fellesskap, det gir idrettsglede. Og så er det noen også som er så talentfull og trener så hardt at de når toppen og gir oss veldig mye god underholdning nå. For eksempel i løpet av vinteren når vi er samlet foran TV og følger med på hva de får til på ski, blant annet. Men det er også vår oppgave, som representanten Arnstad sa, når så store deler av det offentlige midler går til idretten, men når også så mye av det er tuftet på frivillig arbeid, når man jobber disse vaffelstekerne og snur på hver krone i idrettslagene, at man føler at også ledelsen i norsk idrett lever etter de samme prinsippene. Det med nøkterhet og moderasjon, det å gjøre ting enkelt, det har jo kjennetegnet norsk idrett. Det er verdien det alt det handler om. Når vi har med oss appelsinen av kvikkelunchen og går og setter oss ut i skogen når vi er på skitur. Det er ikke eksklusive, og det er ikke millionlønninger som det norske folk ønsker å tenke på, når man identifiserer seg med norsk idrett. Derfor synes jeg at det kommer frem mye bra her, ikke minst om at det må gjøres noe med anleggspolitikken. Der er vi i gang. Der hadde vi et stort møte i høst med idretten, mange særforbund, og jeg har sagt at vi nå går gjennom hele anleggspolitikken, basert også på de innspillene fra strategiutvalget idrett, der vi må få en mer systematisk oversikt over hvordan vi bygger ut anlegg, ikke minst spesialanlegg rundt omkring i hele landet, og at vi også gjør anleggsprioriteringer mer rettferdig ut i kommunene og kretsene og fylkene, president, for å se på den måten. Momskompensasjonen har økt kraftig og går til idrett. Lokale aktivitetsmidler som bidrar til å holde kostnadene er på 315 millioner i 2016. Vi skal fortsatt bruke mye penger på idretten, men sosial ulikhet i idretten er en utfordring, så vi har mye å ta tak i på alle nivå, og derfor vil jeg takke for den viktige debatten vi nå har hatt.